Der på nytt ble tirsdag, og det er som vanlig tid for ETVs kulturmagasin. I dag så skal vi i alt vesentlig grad holde oss på H. Gamle Prestegård og en ny utstilling som åpnet sist lørdag. Og vi skal også innom Fransk-Norsk Kultursenter og se en utstilling som henger der for tiden. Men først H. Gamle Prestegård. Tekstilkunstneren Tone Solstad viser sine arbeider i stallen, mens Wenche Gistholdt fyller nå fjøs og hovedhus med maleri, tegning og akvareller. Skal jeg våge seg med felles beskrivelser av hva disse kunstnerne arbeider med, må det være rom, men med ulikt utgangspunkt og med helt ulik konklusjon. Wenche Gistholdt er født i Skien, og er nå bosatt i Nesøya i Asker. Hun åpnet sin katalog til utstillingen på H med dikt av Andre Bjerke om valg. Livet, det handler om å ta valg, og videre for en kunstner om å velge uttrykk. Gjennom impulser fra landskap, musikk, samfunnsengasjement, mennesker, dikt og ord, så finner du ditt uttrykk, dine motiv. Jeg er en innemaler, en ateliermaler, i bokstavlig forstand, sier Wenche Gistholdt. Samtidig er jeg et himmel og havmennesker. Alle mennesker har sine landskap. Men landskapet, når jeg er i det, er for voldsomt. Jeg blir urolig. Så jeg går hjem og henter fram bilder. Men da ser jeg et minne gjennom et vindu. I atelier skifter lyset, været, stemningen. Rommet lever, det blir en del av bildet. Bildene handler om det indre og det ytre rom. Det ytre rommet, landskaper, er naturskapt, organisk, også helt det motsatte. Det indre rommet, skapt av mennesker, firkantet, skygger av firkant. Møtet mellom det vi har skapt og landskap, som er uten en eneste firkant. Kontrast er viktig. Uten kontrast blir ting meningsløse for meg. Indre rom kan også være det psykiske rom. Det indre rom er stramhet. Rammen omkring livet, for at ikke ting skal flytte ut. Jeg er ikke villig til å slippe selvkontrollen. Jeg legger inn overdimensjonerte vinkler og skygger for å skape kontrast. Og får sterkt inntrykk, sier hun. Wenche Gistholdt har lenge arbeidet med det fysiske rommet, innerrommet. Først rom med ting, så tømmer rommene, og nå er hun opptatt av hva som skjer ute i landskapet. Gistholdt er kolorist. Hun opptatt av fargen, men også av kontrasten mellom liv, mellom lys og skygge. Skyggen krever tilstedeværelse. Det er rommet det skjer. Ute er en erindring om et sted, om en stemning. Eller kanskje er det neste sommer. Tone Solstad er født i Gudbrandsdalen, men har i mange år vært bosatt i Bergen. Hun er utdannet som billedkunstner med spesialområde tekstil. Hun startet som stofftrykker, men er en av de tekstilkunstnerne som alltid har våget å eksperimentere. Hver gang trekker hun seg lenger og opptar form, skulpturell form i rom, og at overflaten skal ha liv. En utstilling av billedkunstnerne Tone Solstad et godt eksempel på en ny type utstilling, der kunstneren omdanner rommet til et nytt rom i rommet. Tone Solstad lager modell av det fysiske utstillingsrom hennes arbeid skal være i. Utstillingen blir skapt hjemme i atelieret. Og Gunnar Danbolt sier i katalogen til utstillingen: når vi så vandrer rundt på utstillingen,
går vi ut og inn av et billedrom på en måte som gjør det forvirrende uklart hvor kunstneren egentlig befinner seg. Ikke med de enkelte arbeidene hver for seg, men sammenhengen mellom dem. De sammenhengene som utgjør og danner rommene. Slik står vi ikke lenger foran bildene og ser på dem, som om de var noe utenfor oss, der borte. Vi befinner oss på en merkelig måte inne i dem, som om vi var en del av kunstverket. Tone Saastad har ikke stoppet med dette. Hun har lagt bilder som i seg selv er en sterk utstråling, at de drar oss til seg. Fargerne kan med første øyekast virke enstonige. Men stanser opp foran dem, oppdager vi at de skjuler en fargemessig spennvidde. Så oppdager vi overflaten, furene som skjærer seg inn i flaten på kryss og tvers. Det er som å se et flyfoto av gamle vulkaniske øyer eller et nærbild av steiner i norske fjellurer. I hvert fall er noen gammel som på en underlig måte, en underlig lang historisk prosess, har satt sine spor i. Det er vel dette som gir utstillingen den spesielle karakteren. For mens vi virvles inn i og omsluttes av det kunstverk utstillingen i seg selv utgjør, og forvandles til bevegelige deler av dem, så trekkes vi plutselig med i et av arbeidene, stiller oss foran og glir ut av kunstverket, og blir en betrakter som ser de enkelte arbeidene utenfra. Noen av formene bringer tanken hen på gamle skjold fra Syrien, på bronseornamenter fra et gravfunn. Slike situasjoner, enten de beveger seg mot natur eller kultur, stein eller fjell, bronse eller jern, eller til og med myke blad, stivnet mot hvite herbariesider, står i et spenningsforhold til materialer, tekstiler, arbeidene er sprunget utifra. Tone Saastads utstillinger er kanskje vanskelig å forholde seg til, fordi vi må nedkjempe innarbeidede fordommer om hva en utstilling skal være, før vi kan åpne oss for mulighetene som den innbyr til. Men selv om vi ikke merkte det, har utstillingen tyngde nok til å stå alene. Bildene ønsker ikke bare fremtre som ensomme og isolerte, og det er opp til oss som betraktere å oppfylle dette ønsket, hvis vi tenker igjennom hva en utstilling også kan være. Tone Saastad har kalt utstillingen dialoger. Dialoger mellom oss og kunsten, dialoger mellom tingene og rommet. Vi rykker ut fra vår rutinepreget hverdag og inn i en utstilling hvor arbeidene rammer oss inn og gir vår handling en egen betydning. Hvilke handlinger? At vi beveger oss i tid og rom. Det er dette som gir utstillingen innhold. Ikke abstrakt form, men gitt kjøtt og blod, akkurat som ditt og mitt liv. Med tanker og følelser får vi i møte med vegger og rom. Og i dialogen mellom det indre og ytre rom, som også er det stedet i vegger de solgt sin arbeid. Og med dette så erklærer jeg utstillingen for åpne. Tone Saastad, dette var en veldig uvanlig utstilling. Hva prøver du å uttrykke med disse arbeidene? Uttrykket. Altså, jeg har jobbet med rommet som rom, som arkitektonisk rom, og jeg har jobbet med former i rom. Flate former som på den måten de er stilt ut på, danner nye rom i rommet. Og jeg har jobbet med bevegelser, retninger, tyngder, prøvd å skape et spennende rom å bevege seg i. Som en helhet. Dette ser ut som samme materiale som det ble lagt møbler av tidligere. Men jeg forstod at det hvis det ikke var det allikevel. Nei, da tenker du på gylden der, og det er det ikke. Men det er veldig mange som assosierer teknikk og overflate med gylden der. Og det kommer vel av, altså gyldene var jo gull og skinn da.
Dette her er jo en vanlig bomullstekstil i bunn, som jeg har jobbet på med lim og pigmenter, og det er mye metallpigmenter i fargen, så derfor får dette her metallaktige preget. Og det er i kjuden her, det. Det er noe som jeg utviklet i 86, faktisk. Så det, den er jeg alene om. Tidligere utstillinger, det er det ganske mange av rundt omkring, men jeg så nettopp i Vita-listen min her, og da fant jeg ut at jeg hadde en del utstillinger her i området før også, faktisk. Jeg hadde en gang jeg vant på den internasjonale kunstveka i Bryne i 83. Det var første gangen, og så har jeg hatt en separat utstilling på kunstsenteret i Stavanger. Og så har jeg vært med på en sånn tekstil i Rom-utstilling der. Og jeg har hatt utstillinger i Kunstnerforbundet i Oslo, Galleria 15, utlandet. Mange steder rundt omkring. Ja, hvordan synes du om Hår Gamle Prestegård som kunstutstillingslokale? Jeg synes det er anlegget i seg selv er utrolig flott. Og ja, i hele tatt stedet. Landskapet rundt her og hav og flate kulturlandskapet med denne plassen her også, som anlegg er veldig fint. Trives godt her. Ja. Altså, jeg hører jo at kommunen de vil lure på om de skal rive den der låven her. Der synes jeg det høres ganske absurd ut, fordi den hører jo, altså selv om det ikke var en del av prestegården her, så hører den jo likevel til anlegget, synes jeg. Det er et utrolig flott bygg også, som kan gjøre så mye ut av. Så det synes jeg det var tragisk hvis den ble forsvant. Da vil jeg bare ønske lykke til med en vellykket utstilling, og håpe at besøket blir riktig bra. Ja, det håper jeg også. Takk. Wenche Gisholdt, når vi ser på disse bildene dine, så legger vi merke til at du bruker lys og skygge veldig aktivt. Men når du ser litt lenge på bildene og studerer detaljene, så får man inntrykk av at disse skyggene ikke alltid helt stemmer. Ja, det er helt riktig observert det. I noen av bildene så er de helt identiske, sånn som de har falt inn i mitt atelier stort sett. Men i andre bilder så er de rent konstruert, kan du si. Altså, de har ingenting med virkeligheten og sannheten, om den skulle finnes i det hele tatt å gjøre. Så det er det mange grunner til. Jeg har en useriøs grunn, og det er at jeg synes det er morsomt å lure tilskueren litt. Jeg har også hatt en periode bak meg hvor jeg har vært surrealist, jobbet litt med surrealistiske elementer, så det er litt av det som henger igjen, kanskje. Men det er også at i en del bilder så krever komposisjonen at det blir annerledes enn det egentlig er. Du står mye inne i atelieret og så kikker ut. Ja, jeg er alt for mye inne. Nei, jeg er en ateliermaler. Jeg er ingen friluftsmaler i utgangspunktet. Men rommet representerer noe mer enn bare at jeg står inne og maler. Det er også en ramme omkring motivene mine og en ramme omkring mitt liv. Jeg tror vel kanskje at rommet betyr mye for kvinner, kanskje mer enn for menn. Og fordi det er vår arbeidsplass, om vi er kunstnere eller om vi er mødre eller hva vi er egentlig. Og vi tar vare på rommet, og vi hygger i rommet, vi gjør det hyggelig i rommet. Og det er, jeg føler at rommet er en del av min identitet, rett og slett. Har du hatt andre utstillinger her i distriktet tidligere? Nei, ikke her i Rogaland, men jeg har hatt en utstilling. Jeg var juniutstiller på Ryvarmt Fyr nå i sommer. Og det er jo et tilsvarende landskap. Jeg vet ikke, du vil kanskje ikke si det, men for meg som kommer fra Asker, så opplever jeg det som relativt likt. Hva synes du om Hår Gamle Prestegård som utstillingslokale? Det synes jeg bare er en perle på alle måter. Det er det flotteste stedet jeg har hatt utstilling, og jeg kan liksom ikke skjønne at det kan bli noe bedre enn her på H. Det er, naturmessig er det jo helt fantastisk.
men også hvordan det har blitt tatt vare på, renovert, og også hvordan det fungerer rent administrativt for oss som kunstnere som kommer og skal være her og er fremmede. Det er helt, helt fantastisk, det må jeg si. Dette landskapet er jo også for meg mitt landskap. Man har jo liksom sine landskap da, men dette er jo, himmel og hav er en kilde jeg bruker for mitt arbeid, og som jeg også oppsøker når jeg ikke arbeider som kunstner. Jeg har et sted selv på Sørlandet, på Jomfruland, som ligner veldig på akkurat dette stedet her. Så for meg betyr det noe helt spesielt altså, å kunne stille ut her. Du fortalte at du var her for et års tid siden for å hente inspirasjon til utstillingen. Ja, det er riktig. Jeg ble invitert ned for å se på området. Jeg hadde jo aldri vært i Stavanger før i hele mitt liv, og heller ikke på Jæren. Så jeg var på åpningen til Torunn Trall 31. januar, og det er en dag jeg ikke glemmer så lett. Jeg har lavet en del småbilder fra den dagen. Jeg kom ned om morgenen og fløy tilbake igjen hjem igjennom kvelden. Men det var helt, helt fantastisk. Disse små akvarellene som jeg har med 10 stykker her, det er liksom det inntrykket fra den ene dagen på H for et år siden. Som, jeg er også hobbyfotograf. Det å fotografere er hobbyen min, så jeg hadde jo tatt 76 bilder, tror jeg, på den dagen. Jeg gikk i fjæra her, og det stormet, og det var isnedrev i luften, men likevel sola kom frem, og det var helt ør. Jeg var nesten bevisstløs når jeg kom inn for å ta en kopp kaffe etter en spasertur her langs fjæra, i fjæra. Men jeg liker sånne sterke ting, særlig da når liksom gården lå rett rundt hjørnet, at jeg visste at ikke det var 8 timer til nærmeste hus, ikke sant? Så det er vel kanskje litt av det der med rom igjen også, da, at det skaper en ramme og en trygghet rundt livet mitt. At jeg kanskje ikke er så modig som jeg gjerne skulle være. Jeg liker sterke opplevelser, men jeg tør ikke å ta skrittet helt ut. Du liker å stå i atelier og så kikke ut på det, altså? Ja, ja. Da har jeg alltid noe jeg kan drømme om eller hige etter, ikke sant? Noe som driver meg videre. Hvis jeg får alle opplevelsene, så er jeg liksom redd for at det blir slutt på en måte. Kanskje, jeg vet ikke. Det er egentlig deg som får meg til å tenke det nå, men mulig det er noe der. Ja, da vil jeg bare få ønske lykke til med en vellykket utstilling og håpe på at det blir veldig bra besøk på den. Ja, takk skal du ha. Disse to utstillingene kan du se på H. Gamle Prestegård frem til 7. november. På Fransk-Norsk Kultursenter på Løkkeveien, der er det for tiden en utstilling som er nok så morsom. Det er franskmann Christian Semer som har lagt den. Og den hadde åpning onsdag 13. oktober, men blir hengende en stund til. Ved første øyekast kan det virke som Christian Semers malerier er uforståelige og uoversettelig til hva språk det måtte være. For hans side er ikke dette uttrykk for fiendtlighet overfor fremmede kulturer eller overdreven nasjonalisme, men helt enkelt det faktum at humor som man har tendens til å regne som internasjonal, underlig nok har merkelige særegenheter når den tar form av kritikk og når ordspill brukes som utgangspunkt for skapelsesprosessen. Således kan et manipulert ord forstås på ens eget språk, dialekt, for ikke si jargong. Ved oversettelsen er det da nødvendig å finne den eksakte dobbeltgjenger, slik at meningen i ordspillet blir den samme på et annet språk eller dialekt. Imidlertid finnes bildet i Semers malerier, og det har sitt eget liv og kan tolkes på forskjellig vis. Søken etter den plastiske kvalitet som er malerens hovedanliggende gjør at dette bildet representerer noe langt mer enn en enkel humoristisk tegning eller karikatur. Vi er uten tvil i malerkunstens rike. Christian Semers utstilling i Fransk-Norsk Kultursenter
som har fått titelen Insekter, kubisme og øl i solnedgang, kan du se på Fransk-Norsk Kultursenter frem til 14. november. Først kommende fredag, da åpner det to utstillinger på Galleri Amare. Det er Magne Augestad som viser malerier og akvareller, og Chris Utli som viser keramikk. Og åpningen er fredag 22. oktober klokken 18. Og der kommer ETV til å være det stedet. Det var alt vi hadde for i dag, og vi ønsker velkommen tilbake neste tirsdag til samme tid. Ha en riktig bra ETV-uke. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt akkelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du i Hillevågsveien 101.